Oslos stolte sanger Punkbandet Kommune holdt sin avskedskonsert den 27. desember 1999. Morten, en ortodox kommunefan, bommet på togtiden og måtte sykle helt fra Harestua til Oslo for å rekke konserten. Etter 12 minutter fikk han et kne I øyet. Med dette traff han Phillip og de andre guttene for første gang. Ironisk punk utviklet seg raskt I kynisk kommersialisme, og etter kommune startet Henning Trollhatt Consulting og reklamselskap. Dette her kattinka. Morten ble etter noen retningsløse år på Blindern ansatt av Henning som kreativ. Vi må sitte et par timer nå og prate om reklame på blodtrykken. Jeg prøver egentlig bare å få ligge med henne. Hei, Lilian. Erik foretrakk å holde kjæresten sin Lilian atskilt fra vennene sine. I kveld? Ja, men jeg... Morten hadde derfor aldri møtt henne og spurte Geir hvordan hun egentlig var. Geir svarte at hun virket veldig intelligent. Morten tok dette som et høflig hint om Lilians utseende. Geir latet som om det var det han hadde ment. Det var fest på videregående da Geir, full på sprit og fanta, betrodde Erik at han var redd de andre var venner med ham bare fordi storebroren han sang I kommune. Erik måtte derfor vente to dager før han spurte om Geir kunne skaffe dem gratis billetter til konserten. Kølle to, altså... Philip, kan ikke du være sånn å dempe lyden litt igjen? Det fint med fiolin, altså, men... Det eneste som igjen er alt. Eller det hele, da.